Så vinner Gøran Sørloth den ballen. Fire Rosenborg-spillere, han går alene, Gøran. Løken, og så er det scoring. Og vi har Gøran Sørloth. Ja, det er teknisk godt. Og så er det Odd Johnsen. Og så er det Odd Johnsen. Og så er det 1-1. Endelig får han igjen for Streve. Ja da. Det var Gøran Sørloth igjen. Det var Gøran Sørloth igjen. Etter 4,5 minutt av første ekstraomgang. Torvanger skal ha prøvd langskudd. Det gjør han. Ja! Atle Torvanger